Det vi kommer til nu er egentlig den vanskeligste delen av spillprogrammeringen. Vi har jo brukt de her tre små aliensene til å finne ut omtrent hvor ting skal stå og omtrent fart på aliensene. Det vi skal lage nu det er 11 aliensene etter hverandre på rekke og rad som følger etter de tre her. Så vi går i gang i blokker der. Og så hvis jeg får minska det litt, så hjelper det kanskje, sånn. Så skal jeg rulle litt ned, og så skal jeg lage meg en ny funksjon som heter Make More Aliens. Så tar jeg en funksjon ut, tar den ut. Make More Aliens. Og i den funksjonen så trenger jeg to variabler. Den ene skal hette Alien List. Den skal være lista som inneholder alle de nye aliensene, så vi går på list der. Og empty list på den når den starter. Så skal vi lage en ny variabel til, som vi trenger til å telle aliensene når vi plasserer dem. Så vi kaller dem bare for alien-teller. Alien-telleren setter vi til 0 til å begynne med. Og så inni den Make More Aliens, så skal vi bruke en sånn for-løkke. Den enkleste av dem er repeat 10 times, altså gjenta 10 ganger. Men vi skal ikke gjenta 10 ganger, vi skal gjenta 11 ganger. Og det vi skal gjøre, det er å legge til en ny alien av rett type. Og det blir jo alien type 1 først, og så alien type 2. Så er det type 3. Så den der kommer til å gjøre nu det at den kommer til å lage 11 nye aliens av hver type og stille dem på 0, på 100-100. Men det er jo ikke der de skal stå. Den første skal stå på YLX65, andre på 90 og 105. Men x-verdien, der må vi lage oss en liten formel for å finne ut hvor det skal stå. Så hver gang det blir laget en ny alien, så må den legges til alien-lista. Så vi går inn i lists her. Så ruller litt ned, så går vi inn list, insert at last, s. Den lista vi skal bruke, det er jo den variabel alien-lista. Og inni den skal vi sette den komponent, som er den nye alien som er lagd. Så dupliserer vi bare den her blokka og putter den inn i hullet på de andre blokkene der alien blir lagd. Så da vil alien-lista til slutt ha 33 aliens her. Så vi er tilbake til denne formelen. Vi skal bruke denne alien-telleren til å telle opp hvor mange, eller hvor vi er i den der løkka som skal hentas 11 ganger. Så hvis vi går på variabler, og så tar vi change av variabel med 1, og det skal jo være en alien teller, så vil alien teller være 1 første gang, så 2, 3, 4, helt opp til 11. Og det skal vi bruke til å lage oss en formel her for hvor alien skal stå. Og den finner vi ved å sette sammen matematikk her. Vi trenger først en gangeblokk. Og inni den putter vi den variabelen alien teller. Og den ganger vi med, ja, vi kan gange den med 23, kanskje. Vi skal endre størrelsen på de aliensene også. Og så hvis vi bare har det her, så vil jo den første stå på 23, og så på 46, og så videre bort igjen. Så vi må trekke noe fra det her, for at den skal stå nærmere kanten. Så det finner vi også på matematikk, på minus her. Da putter vi denne greia inn i første del der. Så ser vi minus 10. Så da vil den første stå på x er lik 3.
på Excel gick 1,5 eller något sånt där. Ja, och den putter vi in där. Och det vill ju vara likt för alla egentligen. Så duplicerar det här. Så putter det in för X-värdien på det egentligen som där. Och det egentligen som här. Men för vi går vidare här så må vi förändra alienstörrelsen så att den blir 20 gånger 20. Jag har testat det ut lite. Och 20 gånger 20 är bättre än 25 gånger 25. Så nu har vi 25 gånger 25. Och så ska vi också finna ut vad som står överst av de aliensen. Vilken typ av som står överst. Så vi går på design nu. Och så till den första. Ja. Den översta delen är nummer 2. Men vi ska gå i mora till den, kan du se. Och så ska vi sätta störrelsen på den till 20 gånger 20. Det vill inte ändra den som står på skärmen här, men det vill ändra alla nya aliensar som blir lagt. Det samma gör vi för de två andra alientyperna. Ja, den överste var nummer 2. Ja. Okej, då går vi tillbaka till Blocks igen. Vi har nu egentligen, tror jag, en ganska bra formel för hur sin aliensan ska ställas upp. Bortsett från att här ska vara alien typ 2, så typ 1 och så typ 3. Så. För att vi ska se resultatet här så går vi upp till en canvas on loads och så lägger vi in funktionskallet till make more aliens här. Så, hvis du väntar lite nu så får vi dem sannsynligtvis stilt upp på rekordet här. Ja, nu går ju inte det där då, men du ser att det är 11 aliens på rekordet, ganska tätt in till varandra och det är fortsatt lite rom extra på sidan här. Så det ser grejt ut. Jag ser att när Move Aliens spratt ut, så det är därför du inte ser att de lurer på sig, så visst, vi tar den tillbaka igen. Så att du inte får helt panik. Det tar tid för den att skönna att du gjorde. En gång till. Ja, det minner man det. Men det vi vill är ju att hela den här blocken med aliens ska beväga sig samtidigt. Och det ser vi på i nästa video.